Jeg ser på meg som en slags transportør som frakter budskap fra en verden til en annen. Jeg har nettopp Som tolk så tar du 100 valg i minuttet. Og du må leve med konsekvensene av de i situasjoner som har avgjørende betydning for folks liv og helse. Det viktigste prinsippet det er å erkjenne at det å tolke er forbundet med mye risiko. Som tolk så er man i mange saker hvor det er mye sensitivt innhold. Skole, barnehage, domstolene, politiet. Legekontoret, advokatkontorer, prestetjenester, psykolog. Som tolk så har du veldig mye makt. De som er på det rommet kan bare det ene språket, så de har ikke noen forutsetninger for å vurdere den jobben du gjør. Tar man tolkeutdanning, så vil man fort skjønne at man skal hele tiden være bevisst på sin nøytrale stilling som tolk. Så utdanning bidrar til at man skal sette de nødvendige tolkeetiske retningslinjene. Mange av de sakene vi tolker i er taushetsbelagte. Det er en rettssak, for eksempel. Så selv det å hilse på den du har tolket for på eget initiativ, er ikke innenfor. Taushetsplikten gir en form for trygghet. Du eier ikke den informasjonen. Den skal du ikke bruke til noe annet enn i det øyeblikket til å skape kommunikasjon. Det er kun når folk har tillit til tolken at de kan snakke fritt.